Da står jeg her med Rita Navarsete. Hun er på førsteplass for Sogndal Frp framfor årets valg. Og kan du fortelle litt om deg sjøl? Ja, jeg heter Rita Navarsete. Jeg er høy fra Sogndalsfjøra. Blir 60 år i år, faktisk, og et nytt valg. Jeg er sjølstendig næringsdrivende i Sogndalsfjøra. Sier at det er en gunstig plass å drive næring. Eh, jeg har to barn, jeg har fem barnebarn. Og ellers så er eh, jeg samfunnsorientert i Sogndalen og liker å engasjere meg i ting. Hvor lenge har du eh, nå vært med i eh, politikken? Ja, nå eh, diskuterte vi litt, det begynner å bli så lenge at jeg glemmer hvor lenge det er. Men jeg ble jo med i 2007, det var i samme året som jeg kjøpte pryd- og brukskunst. Og Da ble jeg også valgt inn på fylkestinget, så jeg hadde meg fire år der òg. Jeg hadde satt i fylkestinget og satt i kommunestyret og formannskapet, så jeg hadde mer enn nok å gjøre i de tider. Litt roligere nå med være ei sjel i kommunestyret, og i plan- og forvaltning. Hva er det kjekkeste med å være engasjert i, i politikken? Det som er det ikke aller kjekkeste, det er at du får være med og påvirke. Det er det at det er det ting du brenner for, så er det det du må ta det. Vi kan gjerne gå rundt oss selv og irritere oss på ting, og vi irriterer oss på personer. Og jeg har så mye folk som er innom butikken min og er så engasjerte i det vi driver med, og da sier jeg, men meld dere inn i et parti, vær med, det er da du får være med og påvirke. Så det er det, er du samfunnsengasjert, så må du ta del i politikken. Jeg tykker det er kjempespennende og jeg liker ikke så godt å være i debatter, men jeg liker å debattere, for å si det sånn. Nå har jo det vært mange år i politikken, og hva er grunnen til at du tar en ny fireårsperiode? Ja, det er absolutt det at jeg ikke er ferdig med Sogndalsfjøra. Sogndalsfjøra er det jeg brenner for. Og jeg var egentlig ikke ment det. Vi var ikke ment å stille en lista i Sogndal i år, i og med at vi gjorde så dårlig valg sist at vi tenkte at dette var å Men så satt jeg hjemme en kveld og tenkte dette går ikke. Jeg kan ikke fortsatt være i Sogndalsfjøra uten å få være med og påvirke. Så jeg satte meg til og tok noen telefoner, og telefonen blei heit etter hvert. Jeg ringte rundt og klarte å stable sammen ei kjempegod liste til meg sjøl. Jeg, jeg blei nesten aleine innom nominasjonsnemnda. Nei, det var en spøk, det var jeg ikke. Men uh, vi har fått ei liste som vi er riktig stolte av, og i ettertid så har jeg faktisk fått enda flere navn. Etter jeg var ferdig og sendte i lista. Så det er tydeligvis altså, Engasjementet er stort, og folk tror jeg har tro på Fordi at vi er et folkeparti, vi er på grasrota. Vi sier ting som det er, uten å badle dem inn i, i flotte ord som ikke folk skjønner bedre enn henne. Derfor så tror jeg at det er bruk for et sterkt Frp. Og det er det folk må tenke. Skal du ha Frp, så må du stemme på Frp. Det er eneste måten å få et sterkt Frp på. Hvilke politiske ambisjoner har du? Nei, Nå skulle jeg sikkert ha sagt at jeg blir jo ordfører ved dette valget. Sikkert ha sagt, det har aldri vært min ambisjon å bli ordfører. Hadde jeg blitt ordfører, kan det ikke være så vanskelig at jeg ikke skulle ha klart det, jeg heller. Men da er du helt avhengig av å få stemmen til folket. Så uh, vi får se hvordan det går. Ambisjonene mine er at vi skal få et sterkt Frp. Få inn flest mulig i kommunestyret, der vi kan få påvirke de sakene som vi brenner for. Nå, sett i ettertid, var det rett å slå sammen de tre gamle kommunene til nye Sogndal? Ja, du kan spørre, du Kent. Jeg ville si at nei, jeg ville ikke ha gjort det på denne måten. Jeg ville ikke ha sliket sammen Sogndal, Leikanger og Balestrand, det hadde jeg aldri villet gjort. Jeg hadde vært sliket sammen Lyster, Leikanger og Sogndal, og så kunne Balestrand ha gått til Nessaren. Men hjort er hjort, og spis er spist, og slik ble kartet laget. Så får vi heller se om ikke vi klarer å bygge enda flere kommuner i lag, og få hele Indre Sogn som én kommune. Det hadde sikkert vært like greit. Nå har de jo fått uh, jobba med det i uh, over tre år. Er ting begynt å uh, gå seg til? Nei. Jeg veit ikke helt om jeg skal si det, go seg til og go seg til. Du kan jo si at nå har nå jeg sittet alene i kommunestyret, og det er ikke så fæle mye påvirkning du har ved å sitte alene i et kommunestyre. Så jeg føler at de har ikke fått det så fæle godt til, jeg altså, hvis jeg skal si sånn. Hva, Senterpartiet har blitt for store? Folket fikk det som de ville, de fikk et sterkt Senterparti, som har valgt å sitte med SV i alle ting. Og når du får SV inn i et styrende organ, nei, det liker jeg dårlig. Hvilke saker ser du på som de viktigste for kommunen? Eldrepolitikk. Eldrepolitikk. Og hver eneste valg, som Siv Jensen sa, hun er så lutende lei av alle valg, som må vi prate om eldrepolitikk. Fordi de eldre ikke har det godt nok i dette landet. Ikke får de plass og får de plass. altså nå, nå har vi sitt noe program på TV som er rett og slett så uheldig at du kan tro det er fra et helt annet land som vi ikke velger å sammenligne oss med. Hvis det er sånn det skal være, at vi skal legge ned eldreombud blant annet, som skulle være vaktbikkja og passe på at de eldre hadde det godt. Vi kutter ut, kutter ut flere ting, blant annet statlig finansiert eldreomsorg. Hvorfor får vi ikke det inn? De kommunene som har hatt det, de har gått så det griner, og alle lukker det. Da skal ikke vi ikke ha det heller. Vi må få inn at det er en ny regjering ved neste valg. Da må Fremskrittspartiet være i regjering, for det er kun de som kan få påvirke og få lage de beste ordningene i dette landet. Uten tvil. Så eldrepolitikk er en av de viktigste sakene. En annen ting er eiendomsskatt, kommunale avgifter og få ny byråkrati i kommunen. Nå er jo Sogndal et, et regionsenter i, i Indre Sogn og har en viktig rolle. Ja, absolutt. Men jeg tror du nesten begynner å glemme det, glommer, for de begynner å flytte. Det er for mye fra regionsenteret utover fjorden, og det er ikke bra. Det må være et sterkt regionsenter for at de andre kommunene skal vokse òg. Det er samme som Bergen, og vi skal nå ha valg. Vi må få et sterkt Bergen for at Frp i Sogndal f.eks. skal få stemme inn mot fylkestinget. Så det å bygge regionsenter og bygge den store, så drypper det ut at det er små òg. Så å bygge Sogndal enda større, det viktigste som er, er for balestrandene -like. de gangene. Og ikke minst det andre innover fjorden òg. Nå er det jo mange eldre i politikken, og det er viktig å få med ungdommen. Absolutt, det er, og der har vel ikke akkurat Framstegspartiet i Sogndal vært de beste på den biten, men det er ikke så lett å få med ungdom, og det er ikke for lett å få med dame heller. dame er litt mer redde å trø fram, vi, vi, vi er veldig lette for å bli trak, er redde for å bli tråkka på, vi er de som er hjemme med unger, vi skal være i jobb og hus og hjemme i lite tid, så du må bli voksen først og bli ferdig med unger og slike ting, da har du tid å være med. Så det er jo. Altså det er jo det er jo så viktig å ha med den yngre. Like viktig som å ha med de eldre. Vi skal ha et spekter i begge ender, det er det som er viktig. Har dere noe uh, ungdomsparti her i uh, Sogndal? Nei. Nei, det har ikke vi ikke. Det hadde vi, vi var i gang med å bygge det opp, men så flytta han til Tromsø, han som var kommet i gang med dette her. Så det, det har vi faktisk ikke nå, men det burde vi absolutt jobbe for, så da håper jeg vi skal få til at det. Hva er som er, hvordan skjeler Frp fra uh, de andre partiene her i uh, Sogndal? Vi er et parti for folk flest, det sier jeg egentlig seg selv. Og det sier jeg litt om alle som er inne på butikken og forteller meg hvordan ting er, og hvordan de føler ting er. De tør å komme til oss fordi at vi prater med absolutt alle, og det er ikke en sak som er for lite, det er ikke en sak som er for stor. Og da må jeg bare si at så lenge jeg skal være ombudskvinne, som jeg har sagt til så jeg opp alt Uansett hvordan folk det er som kommer til meg. Så jeg tror faktisk jeg tror folk De tårer for Vi er ikke så skumle, vi, skjønner for vi tårer å si ting der andre tider Der parater vi. Og du kan si bare si i saken nå om, om aldersheimen og Trudvang skule. Hadde du visst hvor mye støtte jeg har fått til folk. Jeg har fått blomster på døra. Jeg har fått hilsener, telefoner. Der folk kommer til meg fordi de tåler å stå fram. Og hvorfor skulle vi ikke tåre å stå fram? Hvem er er det noen vi Vi skal skal være redde? Vi skal begynne å å å bli litt mer åpen kommune og Og slutte å holde ting og tror jeg folk er enige med å si. Hvorfor skal folk stemme på Rita ved, ved valget? Fordi da veit de vet hva de får. Jeg skal være edle, og jeg skal jobbe for alle. Jeg skal jobbe for at vi skal få opp at det er sterkt regjeringssenter, jeg skal jobbe for at de eldre skal få det bra, og jeg skal jobbe for at folk får plass i barnehagene. Jeg skal jobbe for at veiene skal bli bedre. Sogndalsfjøra skal skinne. Hvis jeg hadde vært ordfører i neste firede periode, da skal jeg love deg, i alle fall. Det er noe jeg brenner for. Så eh, enkle ting, men viktige ting for folk. Og ikke minst eiendomsskatt, som nå terer langt ned i lommeboka på folk. Kommunale avgifter generelt. Så eh, de veit hva de får. Her er jeg. Men da eh, håper vi på eh, et fint valg både for eh, Frp og eh, Riten av oss heter Herie Songdal, og jeg takker for praten. Takk i like måte, Kent. Godt valg.